Ja, la meg oss. Det er torsdags morgen, og vi er ikke her så bildet viser. Vi er ikke i Mérida. I går morges, da syntes vi været var grått og trist, så vi fant ut at vi må komme oss av gårde. Vi må ha noe sol og noe varme nå. Så vi drog rett og slett til Córdoba. Og dere ser, det så jo bedre ut på campingplassen her da. Her er det både sol og varme. Ikke sånn tropisk varme, men i overkant av 20 grader og ja, rett og slett ganske levelig. Vi tok jo turen inn til sentrum av Córdoba. Vi hadde jo tenkt å se denne berømte moskeen fra innsiden. Vi har jo gjort et par forsøk på det tidligere, men begge de gangene vi forsøkte så var den stengt, så vi har bare fått sett den fra utsiden. Men vi får se om vi kan være heldige i dag da. Så solen er allerede i ferd med å gå ned, så aftensesjonen, altså åpning etter siesten, bør vel snart skje. Det er klart de har nok siester. Det er helt typisk spansk å stenge alle turistseverdighetene og i siesten. Det er ikke så veldig lurt, synes jeg. Alle severdigheter burde den hatt oppe på seg hele døgnet, i hvert fall fra morgen til kveld. Dette her er en ganske berømt park på veien inn til sentrum, det vil si han ligger jo i sentrum da. Det er mange fine parker i Córdoba. Det begynner vel mest kjent for sine utrolig trange gader. Her starter veinettet med de trange gatene. Det er noen hundre meter å gå for å komme ned til moskeen. Den brukes jo ikke som moskeer lenger. Det er faktisk sånn at det er strengt forbudt for muslimer å be inn i den moskeen. Hvis de legger seg ned på kne, så kommer guardia civil og fjerner de. Ja, se så trangt over. Men så vidt at denne teksten kom fram i gaden i går. Det er en ganske fin by, men de burde jo fått vekk den trafikken fra de trange sentrumsgadene. Det, liksom, det pynte ikke opp. Samme mener jeg meg mer i dag, så kunne de godt ha stengt John Lennons gata helt av. Og all trafikk på den Lilo Valverde på nedsiden av 100 motor dit, så skulle jo bare være stengt av. Det er klart altså, det er et vanskelig problem det, og så nekter folk å kjøre. Men varetransport i butikkene ville jo nødvendigvis måtte være lovlig da. Ja, her har vi kommet frem til den største plassen i Córdoba. Ganske kjent, fint sted med mange fine statuer, like best enn som er på taget som er nettopp så. Men de har jo en sånn stor hersker midt i fontenen da, midt på plassen. Dette er jo et berømt fotomotiv som alle må ha med. Til og med duene liker jo dette. Eller bare vattnet de likte. Ikke godt å si. Jeg tror ikke du er så interessert i kultur som nordmenn. Ja, for du kommer bare til Córdoba hvis du er kulturinteressert. Det er ikke noen badestrender her. I Mérida har vi noen badestrender både i Proserpina og i Guadiana. Og, ja, nok av muligheter å bade, men her i Córdoba så ja, du kan bade i fontenene. Der er jo til og med lagt til fontener hvor det er lov da. Som du ser så er det litt avsperret på grunn av vedlikehold. Det er jo ikke så kos med alt som avsperret. I Stavanger er vel fremdeles hele den ene siden av domkirken sperret av, sånn at ingen turister kan se den. Men det er klart vi forstår jo at vedlikehold er nødvendig da. Så det må jo gjøres av og til, selv om det ikke akkurat direkte pynter opp så voldsomt mye. Ja, gatene er voldsomt trange. Det er det i hvert fall ingen tvil om. I denne gaden tror jeg det er umulig å kjøre bil. Ja, det er jo stort sett bare trange gater i sentrum. Men allikevel så er de aller fleste åpne for biltrafikk. Noe jeg synes at det er veldig merkelig.
Det blir omtrent som at du skulle begynne å kjøre biler i kjerkegård i Stavanger. Ja, for 12 år siden så slåst Cordoba og Cáceres om å bli kulturby. Kulturbyen Cordoba vant over Cáceres. Det liker vi jo ikke da. Vi har en liten sånn tårne sider til Cordoba for det at de stakk av gårde med kulturbystatusen som vi synes at Cáceres skulle hatt. Men ærlig talt så er det vel mer kultur i Cordoba da, men vi er jo Extremadura-patrioter, selvfølgelig er vi det. Ja, nå har vi kommet frem til den store plassen, og her ser dere, her er det jo juggel og souvenirbutikker i hauger og lass over hele området rundt denne, ikke akkurat direkte vakre moskeen, som egentlig ikke ser ut som moské engang. Den ser rett og slett ganske trist ut på mange måter. Den er fin innvendig, men det å komme seg inn i denne her moskeen her, det har vist seg veldig, veldig vanskelig. De hører ikke på våre planer. Det er ikke åpent når vi er vel inn. Det er vel kanskje lettere for en ateist å komme seg gjennom en knappenål enn en turist å komme seg inn i denne moskeen. Nei, det var ikke det der stod i Bibelen. Nei, det hørtes helt dumt ut. Slett det, glem at de sa det. Men vi kommer i hvert fall ikke inn. Så her fine dører, de er stengt. Porten til himmelen er stengt. Men så er det vel ingen som tror på himmelen? Jo, det er faktisk en del som gjør det fremdeles, utrolig nok. Forstår du den som kan? Altså, den er guden, altså. Jeg så nettopp i reprise i kaffebloggen innslaget med han Per Inge Torkelsen. Jeg er bare så enig med han. Et sånt sted som den himmelen de beskriver i denne svarte boken, som er 2000 år gammel. Det er ingen som har lyst til å komme der. Jeg har ikke lyst til å oppleve så jævlige ting. Ja, ja, det var en kommentarmessig avsporing det da, men noen må jo fylle lydsporet med, holdt jeg på seg, ellers blir det kjedelig. Ja, nå har jo egentlig kommet sånn bortimot det veis ende her nå. Vi skal bare der det endes av veien, og så se på en sånn svære søyle med noen skulpturer og sånt på. Så etter det så er det ikke noe mer. Så selv om det er noen minutter med bilder, så får jeg bare ønske dere alle sammen en riktig, riktig god torsdag. Nå skal vi videre. Kanskje vi drar til paradis. Hvis det er sol i paradis, så er det vel ikke utenkelig det. Det er ikke så langt herfra til paradis. Er det vel på en, jeg kan tenke meg en 3-4 timer. Jeg tror ikke det er særlig mye lengre. Så vi får se. Selfie, det har jeg aldri i mitt liv tatt. Jeg eier ingen selfie-stang. Jeg synes det ser helt på trynet ut. Men ok, la de ta selfie og de som vil. Det skader ikke meg. Men jeg kommer aldri til å ha en selfie-stang. Nei, som sagt, riktig, riktig god torsdag. Og nyt de siste bildene her.